Kevin, da. Du som får Kevin! Oi, falt hånda mi. Nei, du må spille på. Nei, det var... Du kan finne søppelkasser på alle setene. Men gi meg tegn til jeg skal reise bak igjen. Ja. Ja, vi får bare ta en som kommer og se om det går. Kjempefint. Du er her, hei. Kjempefint. Jeg har slipset. Der. Ja, men får du ikke zoomet lenger ut? Nå. Ok, men da er det der hodet, ja. Den halen er jo ting. Hæ? Du skal ta den der på armlene. Hæ? Armlene her. Ja, men hva? Det er mange som har tatt på, jeg vet det. Hva er det? Som ikke har asket seg på henne etter jeg roka og sånn. Og som Patrik. Skygge. Er det skygge her? Sånn til nede. Det er en sang. Det kan vi ikke bruke. Nei. 1, 2, 3. Kevin, jeg så armen din. Kom, jeg skal opp igjen. Opp igjen. Ja. Så, hyggelig. Her ute, så tenker jeg at det er her vi skal gjøre hvis vi har filmet eller sitter i... Nå! Hva da? Ta tilbake. Nei, ikke du. Nei. Lokk igjen. Jeg får bilen. Flytter dere nå! Flytter dere nå! Flytter dere nå! Flytter dere nå! Flytter dere nå!